Hei, jeg heter Marie. Er du opptatt av økonomistyring og synes at tall og statistikk er spennende? Det er ganske sexy med tall, altså. Da er kanskje økonomi- og administrasjonsstudiet for deg. Det gir deg en forståelse for det økonomiske grunnlaget i bedrifter. Det er ganske grei kunnskap for å se det sånn. Økonomer trengs overalt, i alle bransjer faktisk. Derfor er utdanningen en døråpner for spennende karrierevalg. Etter bacheloren kan du ta en master i økonomi og administrasjon. Da blir du siviløkonom. Kanskje du vil bli statsautorisert revisor? Da tar du heller en master i regnskap og revisjon. Så søk i dag! Ikke helt. Nei. En gang til.